ikke lenger ned enn det her. Det her blir jo helt håplig. Nå ser du meg det sekundet går ut. Ja, vent da. Hvor det teppet? Du bare legger en putte her, liksom. Nå ser du deg faktisk ikke. Du går inn døra, så sier du hvor... Se ikke det jævla øynene dillet. Sånn seriøst, se ikke det jævla øynene dillet. Nei. Jeg tenker ikke... Nei, det går ikke an sted da. Ja, ser du unaturlig? Nei! Jeg tenker på det. Du må jo se... Hvis du vet at du skal bli skremt... Det stabler ingen. Nei, jeg tuller ikke. Hvis du vet at... Det ser ikke mot, jeg lover deg. Hvis du vet at du skal bli skremt, da kommer du opp her. Altså, vi bare...